Varsågod. Ja, kan du höra mig? Ja, det är bra. Det är som tryckert. Ja, den kan jag gott ta. Mitt namn är Dagny Fredheim. Jag är från Skatteetaten och jag har med kollega Thomas som ska ta sista delen. Vi fick temaprisen i år. Det blev Skatteetaten väldigt glad för och det fick man för elektronisk skattekort och arbeta med och kommunicera runt det. Och jag kan fortälla lite av det vi har gjort. Jag kan ju skriva under på massa av det som är sagt för här med förankring och det att hålla driven och koken och det är också det krävande en stor organisation som skatt med så många ansatte för det sker många aktiviteter. Väldigt många aktiviteter, men man måste oavsett trycka på så vi kan skriva under på det som är sagt för här. Så, men det jag ska snacka om idag då, det är införing av elektronisk skattekort och kommunikation runt det. Och för att inte ta äran för något jag inte har gjort så var jag inne i den projektgruppen, men jag är budbringaren för, idag för det som vi ska säga. Så då är det sagt. Men de som har ju jobbat med detta är ju då ett projekt. Alltså Skatteetaten har ju många stora projekt. Och där har vi en egen projektorganisation kan du kalla det. Och det är de som står i bräschen för egentligen den jobbingen här samman med många många andra. För det är ju det är ju arbete mellan flera, det är inte som enkeltmans jobbing på såna stora projekt. Men det som blev nytt med denna ordningen det var ju det att du inte längre tränger att leverera skattekortet ditt själv. Och det är ju väldigt deilig för det hämtar arbetsgivaren elektronisk nu. Och det var nytt ifrån intäktsåret 2014. Du vet att jobba i skattnatt och brukar ord som intäktsår. Och det som var ju det nya är ju det att du ändrar på en hållning eller ändrar på en ting som folk alltid har gjort. Du ska inte längre leverera detta skattekortet. Så du ber ting om att göra om att låta vara och göra något du alltid har gjort då. Det är som jag har gått in i det gamet. Så det var liksom utfordringen och det nya med ordningen att du ska förbrukaren inte ska inte leverera längre. Huvudbudskapet är det som på en måte var en lite större kampanje med på detta. Det var i år finns skattekortet vägen till arbetsgivare elektroniskt. Du tränger inte längre leverera det. Bara check att allt stämmer. Det var huvudbudskapet i kommunikation knyttat till den nya ordningen. Och det hade alltså kärn på måte i massa kommunikation som gick rätt ut till alla som de alla har fått. Det var något man kallade skatteträcksmällingen. Och skatteträcksmällingen det är ett nytt produkt. Och det ersatte det gamla skattekortet. Och det har information om skatteträck och beräkningsgrundlag. Och det är lovpålagt information så det måste vara med i ett sånt type mälling. Eller skriv eller brev. Och det alla som mottar lön här eller alltså alla lönstagare och pensionister mottar den här skatteräkningsmeddelningen det är över 4 miljoner. Och det var på något sätt en kärna, en huvudkanalen för kommunikation för den går ju direkt ut till alla. Det är liksom en DM närmast, ikke sant? Så det var viktigt att den kunde stå på egna ben. Men den måste inte stå helt på egna ben för man brukte alla andra kanaler man också hade till det samma budskapet. Och det betyder att man i tillägg till den skatteträcksmeddelningen brukte då skatteetaten.no och Facebook och Twitter och skattekontoret. Och man brukte reklame med det samma budskapet som egentligen var i den meddelningen. Press och redaktionell omtale och intern kommunikation för att när man ändrar på en så stor ordning så måste ju alla de som jobbar i skatteetaten som jobbar i första linjen måste veta vad som är det nya och vad det innebär för brukaren och vad det då hur de hanterar detta och säger hur ting ska vara. Så det krävde också intern kommunikation. Så det här på något sätt var en packe med skatteträcksmeddelningen som en sån center då. Så då tänkte jag skulle säga lite om det. Brukar lite tid på det språkliga arbetet med meldingen och det är jag hör ju både SPK och UDI säger och det med brukartestning. Det är väldigt viktigt. Så då tänkte jag skulle bruka lite annan tid på det.
på akkurat når det gjelder denne her meldingen her. Hvis jeg blar frem til riktig side her. For det man begynte med i prosjektgruppa, det var jo det nummer en, å vurdere innholdet i det gamle skattekortet. Tok man utgangspunkt i tabellkort og prosentkort, som er de vanligste formene, så begynte man der. Og da er det litt sånn, hva kan vi beholde og hva skal ut? Og så fortalte jo det at det er jo tre lovpålagte informasjonselement som måtte være der. Og det er jo føringen, og det er jo selve skattetrekket skal stå der, grunnlaget for beregningen skal stå der, og hvilke arbeidsgiver som hadde hentet skattekortet foregående år. Og det er skattebetalingsloven. Det står det. Så det måtte være med. Det gir jo føringer. Når det er. Så det er på en måte basert på regler, det her da. Ikke sant? Så det begynte der. Og så hadde man interne workshops i skatteetaten for å prioritere innholdet i rekkefølge. Og det var da en workshop med rekke interne deltakere i skatt. For eksempel så var første linja med gjennom skatteopplysningen, som er telefontjenesten til skatteetaten. De var med inn i den workshopen. Det var folk fra rettsavdelingen, og det var fra prosjektet. Og det var liksom, det var internt. Første workshopen var internt. Og så kom man frem til, etter den workshopen, og etter diskusjoner i prosjektgruppa, grunnlaget for første utkast, og så var nok helt enige, for det ble ett kort og ett langt. Så man var sikkert helt enige om hvordan man var så mest viktig å ha med her, og hvor langt det skulle være, hvor kort det skulle være, alt det der. Så da endte det opp med, i utgangspunktet, to versjoner som det skulle gå videre med, og se mer på. Og den lengste versjonen hadde med seg også et skjema, et vedlegg, for det var rutinen fra før av, på det gamle skattekortet. Det skulle følges av et vedlegg. Så det var med på den lange meldingen. Og så testet man da begge disse versjonene. Den lange og den korte. Og med vedlegget på den lange. Og det ble gjort gjennom fokusgruppe. Der det var delt opp i sånne minigrupper. Og så det var 24 totalt da. Og det var folk fra 18 og oppover som skulle representere oss vanlige skattytere der ute. Og det var opinionen som gjorde det, og da var den klare meldingen at man skulle gå med den korte varianten og justere den på ting den trengte å justeres på. Og helt konkret så kan jeg si to viktige ting som de fokusgruppene viste. Det ble en påminnelse, for skatteetaten har også en generell språkprofil, og skatteetaten har retningslinjer for standardbrev. Og det blir en sånn påminnelse når du hadde disse fokusgruppene på at viktig informasjon må komme tidlig i teksten. Og det var spesielt de yngre som gjerne ville ha det tidligere i teksten. Eldre var litt mer sånn vant til at her kan vi må lete litt, så finner vi det. Men det er ikke de yngre. Så det var en veldig viktig lærdom. Og så kom man med et nytt justert utkast som man testet på det man kaller en close test. Skatteetaten har et sånn internt brukskvalitetsmiljø. Det var en av de som var ute og testet på skattekontoret i Moss og Lillestrøm. Og da tar du et ord, så sjekker de liksom, forstår du dette? Og da fikk man også noen tilbakemeldinger, og en tydelig tilbakemelding var det at det var lettere for etnisk norske å forstå det enn de som ikke hadde norsk som morsmål. Det var en veldig tydelig skille der. Så jobbet man videre med det, og så hadde man en siste løft hos en tekstforfatter. Hos reklamebyrået, så man hadde jo mange, her jobbet jo mange ting i samspill, så da, og det ble til en pakke. Og så testet man i etterkant på kommunikasjonssiden. Altså målet med kommunikasjonen var jo det at folk skulle få med seg denne ordningen og hva de ikke skulle gjøre lenger. Det var jo egentlig det som var målet. Og så testet man det etter å ha hatt kommunikasjonsaktiviteter sammen, altså kortet, meldingen ble sendt ut ved årsskiftet, og man hadde kommunikasjonsaktiviteter samtidig for å understøtte, så testet man det etterpå, på om man nådde frem med kommunikasjonen. Og det gjorde man nok i ganske stor grad. 9 av 10 fikk med seg at de ikke skulle levere skattekortet, og at arbeidsgiveren hentet dette elektronisk. Og de oppfattet informasjonen som nyttig, enkel å forstå og relevant.
Det blir også testet på akkurat selve skattetrekksmeldingen, for den blir også testet som melding. Så vi har flere resultater enn dette også, men det, som jeg ikke tok med her. Men alt ligger egentlig ute på innovasjonsbloggen til Skatteetaten. Der ligger hele caset og alt, så da kan jeg lese enda mer om dette. Men det som den viser da, for Skatteetaten sin del, er jo det at man må fortsette å integrere liksom klarspråktanker i større prosjekt. Og fortsette det arbeidet med å ta inn klarspråktanker i dette. Og det var en veldig interessert prosjekt, da, for det her som var veldig interessert i brukerretting. Og det er jo egentlig i stor grad det det handler om. At du innhenter informasjon om brukeren, og at du på en måte retter tjenester og det du sier og det du gjør mot brukeren. Og det er nesten litt sånn uansett hvilken plattform du er på, da. Så det er jo dette et godt eksempel på. Og det er veldig stor motivasjon å få en sånn pris, og jeg ble veldig glad for den. Og spesielt går jo den klappen på skuldra til de som har jobbet med dette prosjektet. Men i kombinasjon med alle, for her var jo flere involvert, ettersom det var mange virkemidler, kommunikasjonsstaben og reklamebyrå, og flere involvert altså å få dette i havn, også i egen organisasjon, fordi man hadde workshops internt også, for å liksom, som en del av prosessen. Så det var vel det jeg hadde kort å si om klarspråk i mange kanaler egentlig, men med en skattetrekksmelding som en sånn kjerne da. Ja, så da gir jeg ordet til kollega Thomas. Takk for det. Dere hører meg også. Det er bra, kan få den her. Jeg kan begynne med da, siden du snakket så pent om bloggen. Her ligger det jeg heter beta.skatteetaten.no. Der ligger mye av informasjonen her. Så skal jeg snakke litt om videre arbeid med klarspråk, og jeg tror fra jeg begynner så må jeg være veldig klar på at jeg er veldig for klart språk. Og viktigheten av å skrive språk, godt språk. For det kan virke som jeg ikke er det etterpå. Og det andre er at en viktig forutsetning er også at jeg sitter med litt papirfølelsen her. Og vi har vel ikke glemt at fra nyttår, i hvert fall ikke Difi har glemt, at da skal det være digitalt førstevalg. Vi sender nå ut 3,5 millioner selvangivelser, eller vi sender ut 3,5 millioner sms'er og e-poster. Vi bare forteller at selvangivelsen ligger i Altinn. Sånn at verden har forandret seg, og jeg kan love dere til det bedre. Og det er liksom noe av poenget mitt. Men det i hvert fall vi prøver å være opptatt av, det er jo at vi må være mer klar enn språk. Og hva mener jeg med det? Jo, det er for det første at veldig mye av informasjonen som før ble sendt ut til husstander, og som sto andre steder, nå ligger på skatteetaten.no. Og da er det ikke bare språk som er viktig. Språk er selvfølgelig utrolig viktig, men det er også hvordan du bygger opp tjenester. For eksempel der du før fikk denne rettleggingen til postene i posten, så kan du nå gå inn på skatteetaten.no og søke opp enten ord du er opptatt av, eller poster som du lurer på. Og så får du det opp. Og vi har da laget egne postsider, ikke sant, hvor du ser fradrag for reise mellom hjem og fast arbeidssted, hvor det står veldig kort her, hvordan du beregner her, gjelder posten meg, fradragsveileder, og alt annet innhold som kan være relevant. Ikke sant? Da bruker du virkemidlene. Da er det ikke bare språk lenger, da bruker du virkemidlene som digitale tjenester gir deg. Samme med hvis du da skal beregne det reisefradraget. Før så fikk du denne blekka i posten, og du kunne nok stå en embedseksamen i skattejus hvis du klarte å skjønne det, selv uansett hvor godt språk det var. Men nå kan du skrive hjemmeadressen din, du kan skrive hvor du jobber, du får opp et kart hvor du ser reiseruta, du ser at mine 2 kilometer fra hjem til jobb overhovedet ikke gir noe reisefradrag, så du kan sjekke. Altså, mulighetene her er helt annerledes enn det var tidligere. Dette er mer klar enn språk. Så får du opp
I post 2328 kan du føre 0 kroner. Så det gidder jeg jo ikke. Men hvis jeg skulle ha gjort det da, så kan jeg logge inn på selvangivelsen her og komme direkte til den posten hvor jeg da skal legge inn dette. Og det selvfølgelig fremdeles ikke enkelt, og det kommer jeg tilbake til senere. Men da har vi da laget video som viser hvordan du da endrer eller legger til poster i selvangivelsen. Mere klar enn språk. Og så har jeg også lyst til å si en annen ting, at vi må lage mer tjenester enn språk. Og da det jo sånn da, at vi har jo fått en del tyn for mange tjenester vi har, og ikke minst denne forbaskede selvangivelsen for næringsdrivende. Og så ut av det blå, midt i mitt resonemang, avbryter dere og spør, har du eid kraftverk? Ikke sant? Og jeg spurte forrige skattedirektøren, Svein Kristensen, om det her, hvorfor er det så mange sånne ting som du må plutselig begynne å fylle ut? Altså, nei, det jo fordi at Stortinget har vedtatt fradrag for det ene og skatt på det andre, og så har det bare balla på seg. Og så har vi bare lagt alt inn i skjema. Ikke sant? Og så må du gjennom alle disse skjemaene. Og da tror jeg vi ofte må ta tak i oss selv, så må vi også tørre å være de som står opp og så si vi kan skrive så klart språk vi bare vil, men hvis den tjenesten dere har laget er så elendig at den blir uforståelig og upraktisk uansett hvor bra vi skriver, så må vi tørre å være de som sier fra om det, og så må vi gå inn og se på tjenestene. Og det samme med altså det å fylle ut reisefradrag i selvangivelsen, målet må jo være at vi slipper å lage en video. Målet må jo være at det så enkelt at det selvforklarende. Det hadde vært det aller beste. Vi ikke helt der ennå, men vi kommer dit. Og da det sånn at vi nå fra nyttår, vi har testet det nå, kommer til å ha en ny, det heter da næringsrapporteringsskatt. Det ikke selvangivelse for næringsdrivende. Det var også en runde på hva det skal hete, men det da, der fremdeles flere skjema du skal gjennom. Men det starter på en helt annen måte. Det starter med at du da velger hvilket selskap du skal levere for, eller organisasjonsnummer, og så blir du dratt gjennom en løype hvor du blir stilt noen spørsmål. Og når du har lagt inn informasjon, så vil du ikke bli spurt om den informasjonen igjen. For sånn er det i dag, at du ofte kan risikere å måtte legge inn inntekt flere ganger og litt sånne ting. Sånn at skjemaene ligger i bunn, men vi drar deg gjennom en løype som viser hvordan du gjør det. På beta på innovasjonsbloggen vår, så kan dere se hvordan det der fungerer. Men, ikke sant? Men da har man utviklet en tjeneste som er bedre. Fremdeles viktig med bra språk, men viktigste, lage en god tjeneste. Og så, mitt siste poeng, at vi må se mer på innhold enn språk. Og det jeg tenker på da, det at det finnes mye kunnskap om hva slags innhold det er som er handlingsutløsende. Det er bra at det er tydelig hva det handler om, det er bra at det er tydelig hva vedtaket er og hva du skal gjøre, men vi vet også en del om hva det er som gjør at folk gjør den handlingen vi ønsker. Dette er et forsøk som Handelshøyskolen i Bergen har gjort på for oss, som går på at man sender brev til de som da har det man kaller utlandsforhold. Det betyr ikke at du har en elsker eller noe sånt i utlandet. Men at du da har bankkontoer, leiligheter, en del sånne ting, som du da skal oppgi til beskatning. Det er sånn at vi er veldig avhengig av grunnlagsdata, og det får vi jo i Norge, men det er ikke så veldig mange utleier, det er ikke så mange som selger bolig i Spania som sender det grunnlaget til oss. Så det må du oppgi selv. Det vi ser da, det er at de sendte 7 forskjellige brev med litt forskjellig innhold. Et standardbrev eller et standardbrev her nå husker jeg ikke helt innholdet, men i alle fall, det var 7 forskjellige brev med også en sånn vedlegg hvor du så at det gikk til barnehage og skole og sykehus og sånne ting. Det hadde ingen påvirkning, det kan man bare si med en gang. Men
det vi så i hvert fall da, det at vi sender jo veldig mye ofte ut brev hvor det står det straffbart, ulovlig, du kan bli du kan få straffeskatt, tilleggsskatt og alt det andre hvis vi finner det ut. Men det jo sånn, det ikke, vi kan jeg skal fortelle en hemmelighet, vi kan ikke sjekke alle. Det går ikke. Og da det jo veldig gledelig å se da at det brevet med informasjon hvor det sto veldig klart hva som til beskatning, hvor kan du gå inn på skatteetaten.no og oppgi dette og hvor skal det stå i selvangivelsen? Og å fortelle at 9 av 10 betaler skatten sin. Om ikke med glede, så i hvert fall de betaler skatten sin, så det du som unntaket, hvis du ikke oppgir. De to brevene der hadde like store, var like mange som svarte på, eller som da oppgav ting til beskatning, som ved oppdagelsesrisiko. Og det utrolig mye billigere for oss å fortelle folk at alle andre gjør det riktig, enn å si at du kan bli oppdaget. For hvis folk begynner å oppdage at de ikke blir oppdaget, så har vi et problem på lang sikt. Sånn at, men det å gå inn og se på hva som faktisk utløser atferd, der tror jeg også vi har et stykke ved å gå, og der finnes det mye mer forskning nå enn vi gjorde før. Så det liksom hakket videre fra bare å lage et godt brev, da, men det liksom virkelig gå inn på hva som utløser atferd. Så det var de tingene som vi ser på nå i hvert fall. Og så jobber vi også, sier vi at vi har også en sånn, apropos UDI her, forsvunnet. Vi jobber også med noen ting som heter rutiner for masseutsendelser. Og da hører jeg veldig det med sånn brevansvarlig og sånne ting. Det også ting vi jobber med og masseutsendelser. Da tenker vi på brev, ikke på at vi sender ut folk sånn som UDI gjør. Men nettopp det her med brevansvarliger, at forskjellige folk går inn og i organisasjonen går inn og ser på det. Timing tror jeg noen ting som man diskuterer alt for lite. Vi ser jo for eksempel at rapportering for næringsdrivende i selvangivelsesperioden så rapporterer de også mer moms av en eller annen merkelig grunn. Sånn at det er tydelig at timing og at folk i en sånn skattemindset har veldig mye påvirkning på hva de gjør. Sånn at det rekker sånne ting som vi må begynne å se på. Jep. Takk. Det spørsmål til Dagny og Thomas fra noen i gruppen? Dette var et litt annet innlegg om elektronisk tjeneste og hvordan de har jobbet med å få dette kjent. Og da tenker jeg at vi igjen går og summer litt i